Hallo, Forstner vi her, og i dag skal jeg ha en liten vlogg. Jeg tenkte jeg skulle starte en ny serie, men jeg vet ikke helt hva. Jeg tenkte kanskje jeg skulle lage noe, kanskje at jeg har en Q&A hver... Eller en Q&A hver dag i uka. Eller noe annet, men... Eller om jeg vil se mer av noe, siden jeg tenkte kanskje jeg skulle starte opp GTA-serien igjen, siden det er veldig lenge siden jeg lagde en GTA-video. Jeg kan godt sjekke forrige GTA. Nei, men det er vel ikke så viktig egentlig, men... Ja, det er ganske lenge siden, i hvert fall i fjor jeg la det ut. Sånn, ikke langt på det i fjor, men... ja, det skjønner jeg sikkert, sånn... I hvert fall halvt år siden, nei, ikke... men ja, om dere vil se mer av det, så har jeg en link. Så dere kan stemme på hva dere vil se, så gjerne... Gå på den. Så ja, og jeg vil bare takke dere for 800 abonnenter. Jeg har 836 nå, og det er helt sykt. Jeg nådde 800 på søndag, og det er bare fem dager siden nå. Så ja, det er ganske sykt. Så tusen takk for det. Og grunnen til at jeg ikke har lagt en video på litt er fordi at jeg... Jeg har hatt veldig mye å gjøre denne uka her på skolen, så det blir digg med helg, så snakkes vi. Ha det!